Får vi reprise. Det er Jessen som snapper opp og ser hvordan nummer 23, Fandis Fredriksdottir, plasserer seg på 16-meterstreken. Og på første touchen så legger hun den tilbake i det hjørnet ballen kom fra. Herlovsen som først klarer å holde den i spill, så kommer Reiten på skuddhold og forbi Fiskerstrand. Se her, Herlovsen vil jo ha ballen på venstre. Moe Wold sikter nok på hun, men Jensen er en målsnik. Denne gangen så klarte Norge og Maren Mjelde å overliste Sigurdardottir på et distanseskudd. God teknikk, Maren Mjelde. Her er en slurvete klarering av Island. Klarer ikke å treffe den med høyre foten.